Hvis noen sa mitt navn er generøs, jeg vet ikke hva vi holder på med nå. Men vi får prøve det. Hva kan ta vi da? Er det der adventure kanskje? Tror du det adventure? Vi tar adventure. Hi, I'm Bjørn. Founder of the Paralyze Institute. The reason you must out of an experience. And since I'm the boss, I'll go first. Yay! Let's go first. What the fuck? You have 10 shots. Hit all 25 orange pegs to get fever and win. Hva er det her for noe? Jeg var ikke helt til å forvente. Jeg så på noe annet. Jeg så på noe veldig annet. Hvor skal jeg skyde den skyden her, der? Du må skyde dem oransje. Hei, da fikk jeg litt ekstra, ja. Hei, free ball! Be free ballen, yo! Kom igjen. Nei! Stikken! Fuck! Jeg prøver å være så... Yay! Fuck, og så går den jo helt feil. Hei, hei, nei! Til siden. Fuck! Fikk ut freeballen. Fin linje. Kom igjen, kom igjen. Goddammit. Ok, ok, ja! Nei! Ok. Nå går vi foran meg, litt lettere. Tror du får, ja, du får freeball hvis at den havner ned? Jo, at, ja. Freeball. Ok, ok, ok. Ja, en av det spillet her var gratis. Fuck for noe shit. Nei, jo! Fantastisk. Ok. Ok, hvor skal han? Fuck. Ok. Oi faen, hva skal jeg få med her nå? Ja. Ja. Nei, ja. Kom igjen. Vi treffer det siste. Yes! Orange attack. Nei, den dratt ut ned i... Come on, come on, hvis jeg bommer noen fuckers. Oh, cutscenes for the win! Nei, det gikk ut hvor kult! Faen, hvor tragisk. Og det skjer sånn en bounce. Og så 50 000. Oh my god. Skikkelig alt det greiene her. An achievement is waiting for you. No thanks. Åh, det her blir vanskelig. Hva gjør vi her da? Oi, ok. Blir det bare der du da? Ok, klem det. Bounce, bounce! Fuck you. Jeg fikk noe da. Jeg ber inn ingenting. Ok. Damn! Og så kommer en sånn kanin, se. Ting nede der. Fuck. Kanin. Sorry. Sånn ser jeg. Kom igjen, kom igjen. Opp. Nei, så close! Bam. Så, faen, hvor nærme. Nei, kom igjen, nei! Åh, nei! Nei! Åh, nei. Hvor du skal han? Ok, ok, har jeg mange skudd igjen? Hvor faen står det han? Er den på siden din, kanskje? Ja. Ja, det var fantastisk. Jeg synes jeg gjorde det så mye. What? Fikk jeg free ball? Hvis du bommer, så telles ikke en skudde. Jo, nei. Jeg tror det telles, dessverre. Jats! Jats! Og så har vi ting lignende der, ser jeg. Jeg kan nå inn i square. Ok, nå får jeg prøve noe. Fuck! To skudde. Bare to bare. I got balls for... Days.
face, God. Och så vet du sån. Oj, kanske jag får unlocka en ny häst eller något sånt. Tror du som han sa, det var 10 sån mästare i alla fall. Magic power. This is intense. Kan ska jag träffa de gröna nu eller? Nej, det är sån magic power. Boom. Super guy next 3 ah whoa. Holy shit, jag har dratt med super nej svarte ja okej super power go super power activate like what fun. Okej. Ha. Men det var superbara när gjorde en smörig latt då, men okej. Det är kanske för att spela med för hon. Det svarta, de fyller ut funktionerna. Okej. Det måste vara perfektion. Okej. Vi prøver den. Fuck, og det her blir jeg sør noen som blir sur på en greie. 3 balls left. En utvekst. Okej, jeg har 2 baller igjen. Og nå fikk du fjernet utveksten. Jebo! Åh, 50? Nei, glem det, 50, ok. Nå har den da. Rainbow power. Det var litt sånn intenst. Åh! Purple peg for a big point boost. Og så rull ned. Jeg brukte purple bussen på drit, faen. Hører dere den musikken? Jeg skal huske å ha ekstra godt med lyd på videoen her. Så dere hører den fantastiske. Freeball! Åh, faen, fikk jeg freeball? Ja. Ekstra mye penger. Ekstra mye freeball. Ja. Kom igjen. Klart du ikke å treffe din lille! Nei, jeg mistet jo sjansen som plutselig havnet nedi her. Kom igjen, treffer du en vaffel! Ja, free ball! Dette var jævlig artig! Engjørningen følger med det du gjør. He likes to see that thing. Yay! Kom igjen. BAM! Get on my level! Fuck, did I swap? Oh! Free ball skills. Free ball skills, ja. Okej. Yes. Haha, den här planen är så. Jag blir god. Kjempegod, ikke? Takk, Siri. Det er ikke. Nei, fuck. Okej, kanskje. Kanskje ikke. Bounce? Rull ned for faen, der ja! Nei! Oh! Det er kjempebra. Hvorfor får barna alltid den beste spilleren? Så at vi skal sitte og rage over COD. Ja, det er sånn vi skal sitte og rage over COD, det her jo. Det er jo fantastisk i forhold til. Kom igjen, treff. I call upon you the power of rainbow. Unicorn attack. Det er faktisk et spill to copyright annet. Hette unicorn attack? Ja. Ah, jeg tror det er robot unicorn attack, men de har
copyright på hele navnet eller dritt, så jeg kan. Jeg vet, ja, jeg hørte det. Det var jo sånn... det samme gjorde han da med champagne også. Det derfor de ikke har champagne-navnet på bruset mange. Men nei da, et sted i Frankrike som heter champagne, du kan ikke bare fjerne sånn. Kvant, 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 kvant. Mer, mer, mer! Ja da! Ja, ja, så free ball! Jeg lurer på når jeg skal opplaste deg. Sånn helt random, sånn at han bare sånn, hå, ny video, kod, ja, yay! Sånn så blød, sånn at det kommer en gang. Jeg vet ikke, jeg synes fortsatt det blir ekstra, ekstra lett på inn. So close. Jeg blir litt sånn svimmel av alt det galskommet som skjer nå. Bom, bom, bom. Kabom, bom, kabom. Hot dang! Vigard, fuck! Fuck! Skal han ned i deg for? Ok, ok, ok. Ok, ok. Åh! Oh, det traff! Fikk vi ball. En steike. Woohoohoohoohoo! Fikk jeg hjelp, free ball. Det her er fantastisk. Du fikk en free ball. Ok, nå skal vi prøve ut. Åh, mestre, fuck! Ok, nå må vi prøve. Prøve. Treff deg, altså. Three balls left! Fuck! Det der er bare ikke meningen jeg slår seg. Jeg skal prøve på noe sånn. Oh! Bam! Du skjønner man skal gjøre ekstra tusen. Nei! 100... Nei, åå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  Må du unlocke full game for å få mer. Nesten 13 minutter da. Ja, det er 13 minutter med epicut det. Nei takk. Vi kan prøve dette her pegga. Ok, tusen takk for at dere alle så på! Kommer mer randomme spill hadde vært.